Verdens beste Astrid er endelig tilbake med en ny film for hele familien. I Katthult i Lønneberg i Småland bodde Emil og hans lillesøster Ida. Du har kanskje hørt om dem? Og om du har det, så vet du at Emil fant på rampestreker nesten hver eneste dag og fikk sitte i snekkebua for det. Fort, skynd deg ut i snekkebua før pappa får stortåa ut av rottefellet. Per Olin og Pennfilm har skapt en animasjonsfilm etter Astrid Lindgrens fortellinger og Bjørn Bergs bilder. Bli med Emil og Ida på nye sprø rampestreker. Emil og Ida i Lønneberget er årets store familiefilm.